Valdres henter opp. Legger ut på kanten og nesten en fin piruett der. Kommer, prøver å få ballen ut på kanten, men blir brutt. Og det er en strøken passning ut på kanten. Setter langt utspark opp mot spissen. Vinner den sånn halvveis, så blir lagt igjen. Fin. Og slår ut på kant. Og den kom, og er for Jonathan Hammerborg. Lang ball ut opp mot Sternfoss, som vinner den. Der er Adrian Berg, som også vinner den. Får nikka den videre, men den går over Jonasen. Trer dem opp i mellomrommet. Det er en god og heldig der. Og det er en god ball. Legger en inn i midten der og kommer. Godt spill av Valdres her nå. Foran mål, så... Fin vending. Kommer over på motsatt kant. En mot en der. Prøver et skudd, men det... Valdres tar litt mer over nå, synes jeg. Kommer en mot en på kanten igjen. Jonas Olsen får klarert. Valdres roer ned. Ja. Selbakk prøver å presse høyt. Ikke så mye som skal til her, tror jeg, før han klarer å presse. Bare opp det der. Ja, får kontroll på den. Kommer igjen mot Skulberstad. Setter fart på det. Tar med seg medspilleren. Og der. Spretter over alt og alle, men ikke Jonas Olsen, som bare sleiver den til egen spiller. Og der vinner Valdres ballen. Kommer dem fint inn. Trekker seg inn i midten, ser opp, prøver å ta med seg kanten. Får lagt ned den fint. Teknisk og dribleglad spiller. Har vært god. Og den blir nikket ut, men ikke langt nok. Og den skrus opp i krysset. Det er en god prestasjon. Men det er... Ja, hva skal jeg si? En god avklaring, så kunne mye vært gjort der fra Selvåg sin del, men flott scoring der. I det vi spiller 38 minutter, så er det 0-2. Som midtbanen og legger ned fint i støtte, og da kommer det lignet på en offside, men det er ikke Lindemann med. Tidlig innlegg, og der sitter den 4-1. Som sagt, det er litt for enkelt å score på Selbakk i disse dager. Og da er det 4-1. Ikke nødvendigvis veldig spennende. Det er litt oppgitthet. Den her så ut som han slår etter nesten. Se på Sven Engsmyr. Det er et frispark. Tror Selbakk... Ønsket seg et frispark der litt tidligere, men fikk ikke det. Selbakk presser høyt med Adrian Berg. Det Valdres kommer på nytt, kommer opp på venstre. Trer seg fint igjennom, spiller fint nå. Kommer en... Oi, det er en feilvurdering av Petter Moen. Den plukker Valdres opp. Slår inn i feltet, den finner, får den vente opp. Blir du ventet opp litt enkelt, Skulberstad, men Selbakk har de fleste på rett siden. Åh, det er bra gjort. Åh, det er oppfordrende av Jonas Olsen. Igjen, altså. Det er en flott ball. Nå er det en mot en. Nå kan det bli skummelt her. Han har et godt venstreben, så han skal inn i banen, ja. Og det blir en corner. Åh, det er...
ikke frispark, sier dommer, og da det tre mot... det flott stopperspillet av Jonas Olsen, og det går ut av en innkast. Mye frem og tilbake her nå, men Valdres kommer ut med ballen på topp, legger en fint. Bra ball ut igjen. Og nå...